Jeg skulle ønske at jeg forstod alt, men jeg selv kunne jo ikke sette meg inn i en sånn situasjon når jeg var frisk selv. Så jeg forstår jo at det er vanskelig. Altså bare vær tålmodig med meg og andre som sliter. Usynlig syke, det pyter. Da lytter du til Sunnhordlandpodden, en podcast med fokus på å fremsnakke og heie på folk som brenner for noe her i Sunnhordland. Du som lytter vil bli bedre kjent med deg som står på som gründere i næringsliv, idrett og kulturliv. Målet mitt er at podcasten skal bidra til en fremsnakkingskultur, bulyst og økt kjennskap til alt det spennende som skjer i Sunnhordland. Vil du vite mer om podcasten og hvordan du eventuelt kan bli en samarbeidspartner? Sjekk ut sunnhordlandpodden.no. Og jeg setter stor pris på om du er med og deler podcasten med noen som du tror kan ha glede av den. Nok om da, her er dagens episode. De fleste av oss har vært i kontakt med covid-19-viruset, men for noen så får det større konsekvenser enn for andre. I dag skal du få et lite glimt av hvordan tilværelsen kan endre seg for de som opplever long covid. Velkommen til Sunnhordlandpodden, Tone Legøy Nordtun. Tusen takk. Husker du når du først oppdaget at du hadde fått korona? Da kjente jeg meg en gang. Men vi visste at flere i familien hadde testet positivt dagene før, så vi var i karantene da. Hva tid var dette her? Dette var julo 2021. Så du fikk rett og slett korona i julepresang? Ja, egentlig. Så gjorde vi da nesten hele familien. Hva tenkte du når det gikk opp for deg at dette her slipper jo ikke taket? Nei, det var jo bare å prøve å få dagene til å gå og komme seg gjennom de. Jeg klarte jo ikke å dusje hver dag og kle meg. Det var kjempeslitsomt. Så det var mye, grein mye. Det gjorde jeg. Litt sint. En relativt stor endring i hverdagen. Ja, rett over natto. Vi skal komme tilbake til det, men det er jo kjekt å bli litt bedre kjent med deg og din historie før vi prater om korona. Så for deg som ikke kjenner deg, hvem er Tone? Ja, jeg er 35 år. Jeg er fra Bømlo, bor på Rubbestadneset i lag med samboer og to barn. Jeg er jenta på 16 og en gutt på 9. Noen som jeg prater med, de beskriver deg som et utrolig samlende menneske, knallgod til å inkludere folk og hjelpe andre til å komme inn i lokalsamfunnet. En litt sånn inkluderingsminister. Kjenner du deg igjen i det? Såpass. Ja, det var kjekt her. Jeg prøver så godt jeg kan. Og jeg er veldig glad i å treffe nye folk. Og har jo kjent på det selv å komme ny inn i Rubbestadneset, og har ikke hatt problemer med det. Så ja, jeg liker folk, og liker å invitere og ta dem med på ting. Og så er du god på organisering, ifølge ryktet. Ja, noen av mine beste venninner, de er jo, de glemmer veldig mye, og har veldig mye opp i topplokket til tider. Så jeg minner på av det, ja, da gjør jeg. Sånn, ja. Så har du jobbet for Sortland skole. Ganske mange år. Fortell litt om hvordan det var. Det var veldig kjekt. Der jobbet jeg en til en. Altså, jeg hadde enkelte elever stort sett da. Og følte opp det i skoledagen, og gjorde dagene der så gode så jeg kunne gjøre det da. Og ja, savnet jobben masse. Det var også trivselsleder. Så jeg synes det er veldig viktig med lek i hverdagen, og også da inkludere andre i lek. Det er veldig lett å bli kjent med folk når du leker. Litt sånn teambuilding og... Hvordan skulle du si at livet ditt så ut før korona? Helt A4, vil jeg si. Travel hver dag, kjappe middag, fritidsaktiviteter og ja, det som måtte gjøres, husarbeid. Ja, litt oversnittig glad i trening. Ja, kanskje. Kanskje? Ja. For du hadde en treningskonto på Instagram, eller? Ja, da hadde jeg. Jeg likte veldig godt å trene. Spilte fotball, da er vel da jeg savnet mest, kanskje. Styrketrening var jeg veldig glad i da. Etter sunn og god mat, og bruker tid på mat. Og... Friluftsliv? Litt. Ble mer og mer glad i det utpå mot slutten. Så, men jeg har alltid likt solnedganger og sjø og hav og sånt. Da, der finner jeg roen. Når du bor på Bømlo, så er kanskje båtliv en naturlig del? Ja, da er det. Vi har familiebåt, eller fritidsbåt, som vi har brukt en god del. Så, ja, vi har ikke Holma-ture. Sørlandsferie har vi vært på. Og jeg ville egentlig ikke ha båt i utgangspunktet. Men han jeg bor med, han vil ha båt. Så jeg bare, ja, greit, da prøver vi. Men det er skikkelig fint, altså.
I dag så har ikke episoden en sponsor, så derfor legger jeg inn litt egen reklame. Har du behov for hjelp til innholdsproduksjon? Foto, video eller kanskje en podcast? Da kan det hende at jeg, lekende lett, kan hjelpe deg. Det siste året så har jeg laget innhold sammen med Kattnakken, Stor Hotel, Ateno, Stor Kommune og Region Sunnordland, for å nevne noen. Du kan jo ta kontakt med deg for å få litt referanser, hvis du ønsker det. Og så kan du ta kontakt med meg hvis du har et prosjekt som du tror at jeg kan bidra til. Og hvis din bedrift har lyst til å bli sponsor av Sunnordland-podden, så er det i alle fall bare til å ta kontakt. Nok om det, tilbake til dagens episode. Men så endrer jo livet seg da, for et par år siden, cirka. Mm, akkurat 2 år siden. Hvordan var det å bli sånn plutselig langvarig syk, bare rett over natta? Trist, slitsomt. Ja, det var ikke mye kjekt å være meg. Og ikke det rundt meg heller, tror jeg synes at det var så kjekt. Nei, for hvordan påvirker det familien? Nei, jeg kunne jo plutselig ikke gjøre så mye. Ungene måtte jo bli veldig mye mer selvstendige over natta. Mannen måtte hjelpe mye mer til, komme seg inn i mine rutiner, huske opp alt mulig. Jeg har jo kjempedårlig hukommelse. Jeg trenger masse hjelp. Kan du prøve å forklare for en som er frisk, hvordan oppleves det å ha long covid? Skal jeg ta den ikke så familievennlige, eller skal jeg ta den folk... Nei, ta den ikke familievennlige, det har hørt det mest interessant ut. Den du kan kjenne deg mest igjen i, da er at du er ute og springer hinderløp 3 timer, rett hjem i dusjen, sminker deg, klær deg, får masse folk på besøk, drikker en flaske vin, og så finner du ut, vi tar ei til, for det virker veldig kjekt ned og nå. Og så sovner du da underveis med den. Og så våkner du dagen etterpå og skal fungere helt. Hører klokka 7 og kommer seg i dusjen. Og... Høres jo ikke veldig behagelig ut. Nei, det er ikke det. Men hvordan kan hverdagen din se ut nå da? Nå er jeg alene, da har jeg klokka på 7:30, roper på ungene, eller han yngste nå da, hun eldste har begynt på videregående, at han må stå opp, for jeg bruker ikke energi på å gå ned trappa og vekke han og gå opp igjen. Så går jeg bare og lager mat av han, og så får jeg han på skolen, og så må jeg legge meg en time og to kanskje, før jeg kan fungere litt. Da er batteriet flatt. Ja, da må jeg lade litt. Så jeg har ingen avtaler før 10:30 på morgenen. Eller formiddag er det jo egentlig da. Ja. Så går ting sakte. Jeg klær meg før han kommer hjem fra skolen, sånn at han ser at jeg er oppegående. Og så går ting veldig sent. Jeg kan lage middag, men veldig enkel middag. Som for eksempel? Mye pasta. Pasta og kjøttdeig eller skinka. Eller, ja. Men da vet jeg hvor ungene etter. Og da kommer her da, nå er vi litt ut på kvelden. Mm. Hvor mye energi krever det da? Det krever masse, og så har det jo krevet litt forberedelse. Så jeg blir litt sånn kognitiv utmattet, kaller jeg det. Så jeg blir jo veldig trøtt og sliten av det. Men nå har jeg jo kjørt bilen en halvtime og sunget og bare vært meg også. Det liker jeg veldig godt. Hva synger du i bilen da? Nei, det er alt mulig. Det er alltid fra russesonger til Kygo. Og, ja. Såpass. Mm. Men tilbake igjen til når du først fikk dette her da, og du merket at ok, dette her gir seg ikke. Hvordan ble en møtt i helsevesenet når en har long covid? Jeg har blitt møtt veldig bra. Jeg har en veldig kjekke fastlege, så meg for meg, og har kjent meg hele livet, så hun vet at dette her er ikke bare tull. Jeg er ikke lat. Men hun visste ikke hva hun skulle gjøre. Så det var bare sånn, ja, men hva gjør de andre da, som har long covid? Så jeg har nå tipset hun om forskjellige ting, så jeg har nå fått hjelp av ergoterapeut i heimen, hvor på rehabilitering. Ja, det er ikke så mye mer å gjøre, egentlig. For da finnes det ikke noe medisin? Nei, da gjør jeg det ikke. Det er ikke så kom frem enda. Men sånn rehabilitering, hva gikk da ut på? Da var jeg 3 veker inn i Sogn, og da, hva gikk da ut på? Jeg husker ikke deg. Nei, det var da å finne ut hvor mye kroppen min tålte før det var nok. Ja, det var mye kviling, sunn og god mat. Ja, bli kjent med andre, ikke i min situasjon, for det var ikke så mange av deg der, men kronisk syke. Det er jo mange varianter og mye likt. Har du funnet noe som gjør at ting blir bedre? Nei, søvn.
Ja, det soving og kviling som er. Ja, så det ikke... Nei, jeg har prøvd mye i løye, men en tepåse fikser det ikke. har du fått tips om det? Altså, prøv, ta mer tran, liksom? Eller? Ja, vet du hva det er så mye i løye, så kommer på meldinger. For eksempel? Nei, det er jo alt mulig naturmedisin i varianter som jeg aldri har hørt om, eller jeg tenker ikke prøve heller. Og så drikk ditt da, eller... Ja, så det er mye som rører seg, men det er lite som funker. Du nevnte et begrep i melding til meg, energiøkonomisering. Mm. Hva er det for noe? Det er min plan for dagen. Det er hvor mye energi skal jeg bruke på å kle meg om morgenen. Har jeg energi til det? Kan jeg vaske håret? Hvor lenge må jeg hvile for å klare neste oppgave? Hvis jeg for eksempel er i et selskap da, og er ganske sent hjemme, og drikker kanskje et par glass vin, da vet jeg at det er neste dag, og kanskje dagen etter der igjen også. Ingen planer, bare å ha pause. Det handler mye om å finne hviletid. Noen beskriver deg som en skikkelig sånn klokkenerd. Ja. Og at du da også da før covid for så vidt, er som det stemmer? Jo, det stemmer. Treningsklokke. Ja? Ja, da har jeg hatt mange av dem. Men hvordan gir long covid seg utslag på klokka? Hos meg, det er jo veldig forskjellig til folk da, men hos meg så er det høyt stressnivå. Det viser liksom at nå har du høyt stressnivå, så da må du roe ned på. Og da må jeg finne en måte så jeg vet at jeg kan hente meg inn på. Og da viser klokka at jeg hviler, og hvor låg pulsen min blir. Og, ja, litt spennende. Litt nørdete. Ja, for du deler også litt sånn bilde ifra hvordan stressnivået har vært gjennom dagen. Og da fikk jeg forsøkt meg til å diskutere med en kompis som også har long covid, som jeg sammenlignet litt og bare så på hva okay, man har vært her, man har vært i samme rommet, gjort de samme tingene. Mm. Men hvor vanvittig stor forskjell det var på stressnivået. Ja, jeg synes det er veldig interessant. Ja, det var veldig fascinerende, for det er jo, og jeg og han er relativt like, sånn, både i alder og fysisk form, vil jeg tippe i forkant av dette her. Mm. Men hans... utslag altså, det er bare på en helt annet nivå. Ja, det er mye sant. Det er på en måte greit å se at okay, det er ikke noe bare jeg innbiller meg, det er faktisk noe fysisk her som er... Mm. Ja, da kan jo jeg vite, eller andre som bruker sånne klokker, men legerne og sånt er jo ikke helt der enda. Men jeg har jo brukt det i, jeg vet ikke, i hvert fall 10 år har jeg brukt sånne klokker, så jeg har jo litt å sammenligne med. Et relativt greit datagrunnlag. Ja, vil jeg si. Og midt oppi dette så har dere også bygd nytt hus. Mm, det har vært min hobby nå. Ja, hvordan har det vært? Det har vært kjempegøy. Men det har jo slet meg mye ut også. Det har det. Mye valg og tanker og... Ja. Så jeg har vært litt byggeleder. Ja, og noen skrev at du var litt utålmodig. Ja. Kanskje. Og at du da fikk utslag på noen flislegging. Ja. Hva skjedde der? Åh, hvem har du snakket med? Ja. Men da har det. Jeg har jo flist litt selv. Jeg har fått hjelp av pappa da. Kjempeflinke. Og så skulle jo jeg helst ha ting gjort i går. Og da viser jo litt igjen da. Men jeg har gjort det selv. Kjempefornøyd. Og det er mitt bad. Det er ikke sånn, det er ikke et gjestebad. Men hvordan påvirker det formen da når du jobber på den måten der? Da når jeg fliste, da ble jeg ikke gjort på en veka. Da gjorde jeg ikke, jeg måtte ha en del pauser, noen dager pauser imellom. Så, men når jeg først har sett i gang, så har jeg så vanskelig med å stoppe. Så det er litt da ergoterapeuten har lært meg da, at jobb litt, mest pause. Men jeg bare skal bli ferdig. Så, nei, jeg kunne brukt litt bedre tid på det, ja. Har det vært vanskelig å sette grenser på hva du kan være med på da, rent på seg for flislegging, men sånn i hverdagen? Ja, jeg sliter med alt. Jeg synes alt er vanskelig å si nei til, og ja, ikke være med på. Og når jeg ikke er med på noe, så er jeg bare lei meg. Jeg synes det er kjempevanskelig. Så da er jo noe jeg må lære av meg. At jeg kan ikke få med deg alt. Og da begynner jeg å komme. Men ja, det er vondt. Jeg er veldig dårlig på å være syk. Mm. Har jeg et eller annet sånn her influensa i 2 dager, så jeg går jeg helt i kjelleren. Mm. Og planlegger min egen begravelse, liksom. Og, i det hele tatt. Ja, det er fort gjort. Men 2 år med det? Ja, det første halvåret gikk greit, for da var det bare, nei, bare vent, du vil bli frisk, dette her fikste du. Så da holdt jeg ut et halvt år, fortsatt ingen bedring, egentlig så havner jeg litt i kjelleren også. Og så tenker jeg, ja, men vent et halvt år til.
Og så gikk jeg til fastlegen og sa at nå gidder jeg ikke å vente mer. Nå må vi bare finne på noe. Så jeg har vært psykisk helse, har jeg gått nå i nesten et år. Jeg holder på å avslutte nå, og jeg kjenner at det nå, aksepten er der mer nå. Men når du liksom må bytte ut sofaen for at du har sovet hål i den, og ja. Det er såpass. Det er såpass. Jeg bytter ut noen sofaputer i, ja, i løpet av 10 år. Så har du delt en del glimt ifra livet på Instagram. Mm. Ja, det er min terapi. Ja, hvordan er responsen? Det er veldig bra. Jeg har fått veldig mye folk som kjenner seg igjen, sender meldinger til meg. Noen har jeg jo møtt. Ja, jeg synes alt i alt har vært bra. Både for meg og andre som ikke føler seg så alene. Men det er bedre positivt? Ja, jeg tror det. Ja. Jeg husker i hvert fall ikke noe negativt, så da er det ikke sånn. Nei. Nei. Og, jo, det har jo vært litt. Jeg tenkte at det er fort gjort at noen kan kommentere at kanskje du bare tar deg sammen. Ja, jeg har ikke fått så mye den, men jeg har fått at jeg er ute til oppmerksomhet. Den fikk jeg, for at jeg la det ut. Og så var jeg jo på TV Haugaland i fjor. Jeg tror det var litt i forbindelse med det, og litt avisoppslag og sånt. Og da... Men jeg bryr meg ikke, jeg, altså. Jeg ble sur der og da, litt irritert og sånt. Men jeg tenkte, ja, ja, de vet ikke bedre. Men det er noe du ønsker at folk forstod bedre om denne tilstanden her? Jeg skulle ønske at de forstod alt, men jeg selv kunne jo ikke sette meg inn i en sånn situasjon når jeg var frisk selv. Så jeg forstår jo at det er vanskelig. Altså bare være tålmodig med meg og andre som sliter. Usynlig syk er det pyter. Ja, for du ser jo ikke det på deg nå hvis folk ser på videoene som er delt på Instagram for eksempel, sant? Altså, så ser du ut som et hvem som helst andre. Ja da, og da er litt av målet mitt. For hjemme så kan jeg se syk ut. Eller, lite fresh ut. Men jeg liker å sminke meg litt og ordne meg. Har du noen tanker om hvordan vi som samfunn bedre kan støtte deg som opplever dette? Nei, det er å lytte til de, og hvis de trenger hjelp, så hjelp de. Ofte er det ikke så store ting som skal til. Kanskje levere en middag på døra, eller bare stikke inn og holde oss med selskap. For vi har jo ikke det der sosiale livet. Så alle andre har igjen jobb. Så... Men kan det være krevende også hvis folk plutselig popper opp på besøk til deg? Nei, jeg synes det ikke da, for det er ikke hvem som helst å poppe opp. Det er jo mine nærmeste, og de tåler å se meg syk. Så ja, ja. Velkommen. Ja. Følger du med på noe forskning på long covid? Skjer det noe der? Ikke helt til lands, men det skjer en del i utlandet. Men jeg klarer ikke å henge med på alt, for... Jeg har ikke lest engelsk siden jeg ble syk. Det går ikke inn. Det er skikkelig vanskelig. Og møte tal og små bokstaver og sånt, det funker dårlig. Det funker veldig dårlig. Ja. Men jeg følger jo flere som sliter med det samme som meg, så legger jeg ut sånne små artikler og sånt, og så det leser jeg litt. Så det er noe på gang, men ja, ikke helt her. Nei. Men har de liksom kommet på spor av hva er det som gjør da? Eller hva som gjorde at akkurat du fikk det? Nei, for alle får det så forskjellig. Det er jo 200 symptom på det. Jeg har 7. 7 av de. Ja, sant. Ja. Hva 7 har du? Jeg har øreverk. Jeg er veldig lydsensitiv. Sliter med hjernetåka og hukommelsen. Sykdomsfølelse. Ja, hoveverk. Så kommer og går. Og, ja, jeg tror det var 7. Sånn cirka. Sånn cirka, ja. Det er det jeg sliter mest med da. Ja, men hva andre er liksom vanlige symptom? Det er mange som sliter med PEM. Jeg også sliter med det da. Det er at hvis du har gjort noe kjekt, eller gjort hva som helst en mandag, så får du reaksjon på tirsdag og onsdagen. Da er du ekstra sliten, og får alle symptomer blir mye sterkere. Så da har jeg sliter med noe etter jul. Og for ikke så lenge siden så ble du smittet på nytt? Ja. Klart akkurat ikke 2 år. Men hvordan var det? Nei, de 3 første dagene gikk nå egentlig bra. Jeg hadde feber på ekta for første gang på 2 år. Ble litt tett og sånt. Og så tenkte jeg, dette her går jo helt fint. Null stress. Jeg er jo bare litt sykere enn vanlig, men da tåler meg. Og så kom dag 4 og 5, da bare... Jeg kom ikke ut av senga. Jeg bare lå og svettet, og jeg var helt vekk. Så da, det var litt ekkelt. Så jeg har brukt veldig lang tid å komme meg til da. Men er du nå... kom tilbake igjen til, og nå er jeg så dårlig som jeg var før, eller er du blitt enda dårligere? Jeg er blitt enda trøttere. Jeg trenger mye mer søvn. Så jeg kan, jeg vet ikke hvor mange timer til døgnet jeg sover jeg nå. 15, kanskje.
Ja, mye kviling. Ja, det blir det da. Ja, legger meg tidlig. Det var jo veldig mange rundt her i hvert fall som hadde korona nå før jul. Ja. Hvordan opplever du da, når du vet hvor sykt du kan bli? Altså, det er jo skremmende. Men jeg kan jo ikke forhindre det heller, i og med at jeg har unger, så beveger seg alle veier, og jeg selv er jo fortsatt sosial, men ikke på samme måte, men jeg er fortsatt sosial. Så jeg visste jo det kom en gang. Så da var jo bare å ta det. Og mange har jo vært smittet 3 og 4 ganger, så sliter de det samme som meg. Så, ja. Mm. Alt i alt så vil jeg si jeg er heldig med den. Det er 2 ganger jeg har hatt det. Det var ikke sånn at du håpet at hvis jeg får det en gang til, så kanskje det har reset alt? Jo, jeg fikk mye meldinger på det når jeg la ut at jeg var blitt syk på nytt. Men det er så få det har skjedd med. Og noen har det skjedd med i 14 dager, så er de på vei tilbake igjen til der de var igjen. Så jeg hadde ikke noen sånne store forventninger. Et håp, ja, men forventet ingenting. Nei. Har du noen råd til helsepersonell om hvordan de skal behandle personer med long covid? Da vil jeg tenke på hva som er deres største problem da. Om det er lyd, lys, utmattelse, om du skal sitte under en undersøking, eller om du skal ligge. Korte beskjed, ikke grei ut i det via breia på gresk. Det går ikke inn. Nei, sant. Har du hatt noen rundt deg som har vært til spesielt god støtte? Ja, det er jo samboeren min. Og så noen gode venner. Og selvfølgelig familien min. Altså mamma og søstre og pappa og stefar og stemor og ja. Hva er det jeg har gjort? Alt som jeg spør om. Mamma, hun kommer og vasker og styrer og ja, føler jeg blir skikkelig hørt. Søstrene, jeg har 2 i Oslo, så de snakker jeg litt med da. Så det er ikke så mye de kan bidra med i heimen og sånt. Og pappa også, sant, med husbygging og alt mulig. Han har stilt opp og alt. Og ja, tvillingssøster så kommer og passer både meg og ungene. Ja, så du har en tvilling? Jeg har en tvilling. Enegger, er det? Ja, jeg vil si det. Men har hun hatt korona? Nei, det har faktisk ikke slått ut på test også. Det må jo være litt skummelt. Altså hvis, eller? Ja, jeg er litt spent på den dagen det skjer, hvis det skjer. Og så vet jeg at du er med fortsatt i hovedstyret i Bremnes idrettslag. Ja, da er jeg. Hvorfor prioriterer du da? Jeg har jo jobbet med unger, sier jeg. Jeg har jo tatt utdanning innen unger og jobbet med deg. Man sier ikke jeg kan jobbe med deg hver dag. Så har jeg funnet ut at det da blir da min jobb. At det gjør ungerne på, altså følger opp ungerne på Bremnes da, på fritid. Og ja, at de har et godt tilbud der. Så det er veldig kjekt. Folk burde vært litt flinkere på sånt. Bli med på dugnader og følge opp unger. Ja. Hva er det som kjennetegner Bremnes idrettslag? Hva gjør dere mest av? Nei, det er jo mye fotball og turn og sånne ting. Og nå har de lyst til å begynne med orientering. Så det er jo litt spennende. Og da skulle jeg så ønske jeg kunne være med på. Da kjenner jeg inni meg at det har jeg lyst til å springe. Når du ser fremover, nå har vi nettopp gått inn i 2024. Har du noen drømmer eller ønsker? Ønske? Ja, det har jeg jo. Jeg har jo lyst til å bli mer meg selv. Friske og aktiv igjen. Men jeg tenker at nå er livet bare sånn. Om det er 1 år til, eller 2 år, eller for alltid, da får man å ta den timen. Ja, så jeg får bare ta hverdagen sånn i. Har du noen råd til andre som opplever, eller som lurer på om de har fått long covid? Noen råd til andre som sliter med det samme, da er ikke slite deg ut. Ta tid til hjelp, og oppsøk legen, og hør og si hvordan du har det. Så du er nok ikke alene. Du nevnte at du har fått hjelp av psykisk helse. Mm. Hvordan har det sett ut? Nei, da har jeg vært til samtale et par ganger i måneden, i nesten 1 år nå. Og hun har lært meg litt hvordan jeg skal akseptere livet som det er nå. Og bare ikke godta det, men leve litt med det, og ikke grave meg så langt ned. Hver gang jeg har en skikkelig dårlig dag. Da gjorde jeg mye før. Men nå når jeg ble syk på nytt, så har det gått overraskende greit. Hva vil du si er det viktigste du har lært da, de siste 2 årene? Hvordan andre usynlige syke har da. Folk med ME og fibromyalgi og ja, alt. Mm. Det er mange som har det vondt. Og som jeg ikke ser alltid. Mm. Stort sett så ser du det ikke. For når de har dårlige dager, så er de ikke ute. Du nevnte at du er fortsatt sosial. Men hvordan ser det sosiale livet ut? Ja, det er jo mye mindre enn det var. Men
Nå har vi jo bygd hus, og bestevenninnen min bor etter meg. Veldig kjekt. Ja, vi inviterer fortsatt til besøk, og jeg går litt på besøk. Jeg stopper ikke opp hele livet mitt på grunn av dette. Men det er mindre festing og sene kvelder, da er det. Absolutt. Trening da? Det blir ingenting trening? Ingen trening. Jeg har ikke løft... Jo, jeg har løftet en vekt, for jeg leverte den til min søster, så hun kunne låne dem. Så jeg har ikke... Nei, jeg har ikke trent. Nei. Hvordan er det da når trening var en relativt viktig del av identiteten før? Mm. Hvordan da er det? Det er halve meg som bare var vekke. Jeg belaget jo ofte hverdagen opp til at da skulle jeg trene, så da måtte vi ha middag sånn, og... Ja, da skulle minstemann på fotball, da kunne jeg gå og trene mens han var der. Så nå er det bare å kjøre han opp på fotball og hente han igjen en time etterpå. Har du blitt sint? Ja, masse. Hvordan ser det ut? Nei, det er mye kjefting rundt meg da, altså. Jeg har jo veldig lyst til å bare ødelegge noe, eller slå til noe. Men jeg orker det ikke. Men jeg har veldig lyst. Så jeg har vært mye sint, ja. Det har jeg. Ja, det er... Ja, tror jeg folk kan kjenne seg igjen i. Ja, så det har blitt mye unnskyld i heimen. Lunt har vært veldig kort i tida, da har han. Men jeg føler det har kommet seg godt. Mm. Mm. Så har kanskje de fått mer og mer forståelse av hvordan ting er? Ja, det har de jo selvfølgelig. Det er ikke... Det første halvåret så prøvde jeg veldig hardt med å virke normalt og ha en normal hverdag. Men jeg ble jo totalt utslitt. Litt tilbake til den klokka da. Mm. Er det typ Garmin? Ja, da har du Garmin. Da, ja. Da har du det som heter Body Battery. Mm. Fortell litt om hvor ligger du der om morgenen? Det er noe i det siste, altså. Jeg ligger ganske høyt, faktisk. Det nærmer seg 80 der, altså. Men jeg sover jo 11 timer i løpet av en natt. Og jeg bruker litt sovemedisin innimellom. Så da lader jeg godt. Men selv om det viser 80 på klokka, så er ikke kroppen i 80. Jeg er jo nødde til å kjenne etter selv. Ja, sånn, jo... så du kan ikke bare styre etter klokka? Nei, da er det jo gøy. Nei, da kan jeg ikke. Utover dagen, hvordan utvikler... Den synker jo veldig fort da, for jeg har veldig høyt stressnivå med en gang jeg gjør noe. Pulsen stiger, og ja. Så jeg... Han synker godt. Mm. Mm. Og selv om jeg har det kjekt å kose meg, så kan det være et kjempehøyt stressnivå. Blir du da mer stresset hvis du ser det på klokka? Nei. Jeg bryr meg egentlig ikke sånn om den, men han har lært meg noen triks hva tid kroppen min hviler, for eksempel. At jeg må gjøre mer av det, og hva tid kroppen min er stresset. Men samtidig så har jeg det kjekt, så jeg har jo fulgt på min egen energibank. Så, nei, jeg bare har han, egentlig. Ja. Ja. Hva vil du si er høydepunkter i hverdagen nå, da? Sånn som den er? Når vi samler sånt middagsbordet, da synes jeg det er koselig. Jeg er veldig glad i det å samle folk. Og så er jeg veldig glad i å gå og legge meg. Da er jeg. Så, ja. Nei, høydepunkt i dagen, det er at det er mest mulig stabil for ungene. Hvis jeg som har lyttet nå da, har lyst til å slå følge med deg, hvor hen gjør de det best? Da finner de meg på Instagram. Hva er adressen? Tone Leg finner de meg på. Så søk opp den, da får de litt mer innblikk i hverdagen. Ja, glede, sorger, milepeler. Og hvis andre sliter med det samme, så send gjerne en melding. Det er kjekt å møte andre i samme situasjon. Absolutt. Mm. Og forhåpentligvis så kan de en dag se at du er tilbake igjen til normalen. Ja, det håper jeg. Ja, men bra. Da sier jeg tusen takk for at du orker å ta turen her i studio. Jo, så må du ha god tur tilbake igjen til Bømlo. Tusen takk. Det var spennende å være med. Takk for at du lyttet til dagens episode av Sunnhordland-podden, og har du lyst til å gi en tilbakemelding, så er det kjempestas om du sender en melding, enten til meg eller til gjesten som jeg hadde med meg i dag. Det er alltid inspirerende å høre ifra deg som har lyttet til episoden, hva du syns. Har du lyst til å gi podcasten en vurdering i Apple Podcaster eller noen stjerne på Spotify, så setter jeg også stor pris på det. Og har du kritikk og konstruktiv tilbakemelding, så er det jo kjempestas om du sender en e-post til for eksempel post@sunnhordlandpodden.no. Og hvis dette var første gangen du lyttet til podden, så håper jeg da at du har lyst til å sjekke ut flere episoder i arkivet. Det er så mange gode folk fra Sunnhordland som har vært innom studio og delt om det som de brenner for. Og jeg håper da at du har lyst til å slå følge med podcasten i sosiale medier. Du finner oss på Instagram og på Facebook.
Det er også veldig flott om du har lyst til å sende inn ønske og tips om personer som du mener bør være med i podcasten fremover. Da ønsker jeg deg en fin dag, og så poddes vi plutselig igjen hvis alt går etter plan. Podcasten er produsert av Kjetil Fyllingen.